Det virker til å være et ganske stort ras. Som jeg også sagt, det 8 boliger som har forsvunnet på sjøen. Vi har målt nye raskant nå til 650 meter, og deler av raset er nesten 140 meter dypt. Så det er veldig mye masse som har gått på havet her nå. Vi fikk jo inn meldingen litt før klokka 4. Ett til to hus skylt på havet, og det fortsatte jo, raset fortsatte å gå, og flere hus gikk på havet. Og vi trykket på den store knappen med redningshelikopter, redningshunder, Røde Kors, Sivilforsvaret, brann, helse og politi. Så det var noen iherdige og krevende både minutter og timer i startfasen før vi kunne sikre at ingen personer var tatt.